Det er vel vormene? Det er vel kvinner. Hva er en kvinner? Når må vi se inn på en annen kvinner. Ja, ja, gå nå, vi. Ikke mye. Jeg er og tar ikke seg, men det er bra. Jeg er vekk med jul. Nye. Hva skjer en som fært der i min ryggsak? Når de, hva pakker de? Ja, ja. Ja, men da syr det nytt at det leges. Ja, men det er hun bare. Ik heb hem met handen.